Den kalde krigen er jo store motsetninger fra to supermakter, som vi kaller de. USA hadde allerede under 2. verdenskrig, altså i 1945, sluppet to atombomber i Japan. Etter hvert i den kalde krigen så utvikler også Sovjetunionen atombomber. Og etter hvert så blir det en konkurranse, eller nærmest en konkurranse, mellom de to statene om å ha mest mulig atomvåpen. På et eller annet punkt i løpet av den kalde krigen så har man så mange atomvåpen at man kan utslette hele jorda mange ganger. Og dette her det kaller vi for terrorbalanse. Hvis USA sender atombombe over mot Russland eller Sovjetunionen, så vil Sovjetunionen sende atombombe over mot USA. Og så vil man utslette hverandre. Så det er en balanse, og det er klart folk blir veldig redde. De vet at her er det masse atomvåpen, og vi kan ødelegge hele jorda. Men det blir en balanse, fordi ingen vil være den første til å slippe bomben. Så det kaller vi terrorbalanse. Samtidig så er det sånn at USA og Sovjetunionen ligger langt unna hverandre. Det er langt med fly hvis man skal sende en rakett fra den ene siden av jorden til den andre. Og supermaktene, som vi kaller de, USA og Sovjetunionen, de har et ønske om å vise at de kan sende raketter langt. Så det er ikke noe problem for oss å sende en rakett over til dere. Det her har de lyst til å bevise. Og i 1957 man begynner å vise det her med raketter. Man finner ut at man kan prøve å skyte raketter opp til verdensrommet. Og i 1957 så er Sovjetunionen de første med å få en rakett ut i verdensrommet. Når Sovjetunionen klarer å skyte en rakett opp i verdensrommet, så viser de jo samtidig at det ikke er noe problem for dem å kunne skyte en rakett over til USA. Det er mye kortere å skyte til USA enn å skyte opp i verdensrommet. USA vil ikke være noe dårligere enn Sovjetunionen, og fikk ikke vært først i rommet, og derfor setter de seg målet om å være først på månen. Og i 1961 så kommer USA som første land i verden med mennesker på månen. Og planter selvfølgelig, for å vise hvor flinke og sterke og mektige de er, så planter de det amerikanske flagget på månen. Og i det Neil Armstrong går ut av romskipet, så sier han «This is one small step for man, one giant leap for mankind». Altså et lite steg for ett menneske, men et kjempesteg for menneskeheten, å vise på den måten at USA er det sterkeste.